Har du noen gang tenkt over hvor mange mennesker som påvirker din hverdag? Bak de tusen små oppfinnelsene som gjør livet ditt lettere, var det en gang lidenskap, vilje og mot. Ble deres oppfinnere kalt drømmere? Kanskje de visste noe vi andre ikke visste? At forandring starter smått. Stavanger med i EUs Horisont 2020, Europas største forsknings- og innovasjonsprogram. Sammen med Manchester og Einhofen med en fyrtårnby som skal finne løsninger til morgendagens problemer. Vi har kalt prosjektet Triangulum. Og det vi lærer, det skal vi dele med tre nye byer. For fremtiden er kanskje å dele. Fremtiden går gjerne på strøm. Den kan gi oss muligheten til å dele sensitiv informasjon like sikkert som å snakke i samme rom. I snart 5 år har Stavanger gjort alt dette. En dag vil du gjerne ikke huske hva vi skapte. Bare at hverdagen din er litt smartere og litt bedre.